mange som tør dette her i Elvika her. Det så hun fløy jo. Sykert! Når man begynner å studere, så er man jo i mye større grad enn tidligere sjef i eget liv. Når det kommer til det sosiale, så går det egentlig mye i, altså man tar seg en liten fest iblant. Når jeg startet på NTNU, så la jeg merke til at NTNU la til rette for dette her, at det var få jenter. Så vi var vel 8% jenter på studiet. 170 gutter og 12 jenter. Fikk en veldig sånn reality check med at oi, vi er veldig få jenter. ADA NTNU er et mangfoldprosjekt hvor de ønsker å inspirere og motivere jenter til å fullføre studier. Fokus er hele tiden på å ivareta jenten på studiet og kunne styrke dem i studiehverdagen, egentlig. Og det har vært kjempefint. I dag skal vi endelig flytte til Nykåk. Fast bosted. Nå har vi bodd på hostel i 8 dager. Vi har funnet, eller de har funnet, mens jeg var på sykehuset, så fant de på en måte et kollektiv. Altså, vi er totalt 17 stykk som bor der, men alle har hvert sitt store soverom og bad. Så det hjelper jo veldig på når vi er såpass mange. Cute. I tillegg til alle de tingene så har vi utested, vi har stort kjøkken, stue. Hva lager vi nå, Alexander? Akkurat nå lager vi... Så kjenner vi allerede noen av de som bor der fra før. Smile. Når det kommer til det sosiale, går det egentlig mye i, altså man tar seg en liten fest iblant med enten andre utvekslingsstudenter eller våre sørafrikanske venner. Vi bor jo i et veldig stort hus med egen barområde og ganske stor stue og uteområde, så det er jo ganske tilrettelagt for å ha litt folk der over på en fest. Dette er da hvor jeg bor. Her er Adrian. Han eier og er god roomie. The landlord. Landlord, som han blir kalt i kollektivtasjen. Ja, når jeg var på sommerjobb, så hadde vi en del sosiale arrangementer. Så vi var på paint and sip. Fikk ikke egentlig vite hva vi skulle male da, så jeg var egentlig litt overrasket hvor greit det ble til slutt. Det passer jo med at vi er tre i kollektivet. Så er spørsmålet hvem som er hvem da. Alle har liksom privatliv, men også at man er veldig sosiale. Så med en gang du setter deg i stua, så tar det ikke så veldig lang tid før noen andre plutselig dukker opp. Og vi er jo et veldig åpent kollektiv. Finne på koselige ting i stua, se på TV. Du driver jo mye med strikking også. Det er skikkelig fint. Vi er i desember. Kan gå ut og ake. Ikke det at det skjer så ofte, men det er en sånn morsom eksamensavbrekk. Snø gjør meg skikkelig glad. I dag så skal vi ut og ake. Ene jeg bor med gjorde det her om dagen, hvor han akte i kajaker ned i høyskoleparken. Og det så så gøy ut. Jeg var ikke helt sikker på om det kommer til å funke. Jeg føler liksom at det er en ting å ta nedover, men å hoppe, den er litt mer redd for. Når man begynner å studere, så er man jo i mye større grad enn tidligere sjef i eget liv. Man har en jobb som er å være student. Og da har man også ansvar for at jeg skal lære meg de læringsmålene som det står at jeg skal kunne. Annet enn det, du kan jobbe på natta, du kan jobbe på dagen, på ettermiddagen, helge. Det bestemmer du selv. Det er faktisk nok å putte så og så mange timer inn til jobbhverdagen. Jeg tror det er en work-life balance mellom det du har å studere på og det sosiale. Det ordner seg med tida. Skal jeg få tid til å trene, så må jeg prioritere det. Skal jeg få tid til å henge med venner, så må det prioriteres. Så det blir man bedre på etter hvert. Men jeg tror aldri man blir helt mester på det. Og det er jo fantastisk at det er akkurat å snøde, da. Puddeføre, rett og slett.
Så når jeg skulle flytte til Trondheim, jeg var supernervøs. Å flytte med folk jeg ikke kjente. Jeg var veldig, veldig heldig for det. At vi matchet veldig, veldig godt da. Så kan vi jo prøve fra toppen. Men der er det jo også et lite hopp her i midten. Som det kan være greit å vite om. Så litt skummelt ut, men det var mye mer fart da, så det så litt gøy ut å kanskje prøve fra topp. Nå skal Stine prøve å padle ned, holdt jeg på å si, fra toppen. Det tror jeg blir kjempekult. Det er ikke mange som tør dette her på første dag i elvekajak. Og så er jo, man kan vel si, vannet er litt kaldt når det er snø. Ser litt høyt ut egentlig, men det går fint. Litt sær også i veien, men det går fint. Gikk det bra, Stine? Ikke noen brette ben? Så hun fløy jo. Det var jo 3-4 meter. Nå hoppet vi mer enn det jeg trodde. Ja, det er en påkjenning, altså. Skal du prøve på nytt, eller? Jeg kan ta en runde til. Sykt kult! I dag skal vi i gang med vår første syretest. 3, 2, 1, bitch! Our product is insect meat. Nå skal jeg jo på syrefest.